kjæledyr. Vet du hva, jeg så en som hadde så kjæledyr? Vet du hva han hadde? Pinnedyr. Pinnedyr. Altså, hvis du har pinnedyr, så kjæledyr, da har du et sosialt problem. Og så tenkte jeg, tenk hvor irriterende for pinnedyret da. Her har pinnedyret altså brukt millioner av år i evolusjon på å bli så lik en pinne. At folk bare skal gå forbi og tenke, oi, der ligger en pinne. Så tar han der fyren opp og putter han et bur og skriver utenpå, pinnedyr. Og pinnedyr, ja, takk skal du få meg ha. Jeg prøver å gjemme meg her. Jeg fant ut at pinnedyr har samme følelse som jeg hadde da jeg var liten og skulle gå julebukk. Du brukte ukesvis i planlegging, sant? Og timesvis på å kle deg ut. Sant? Så gikk du over til naboen og ringte på, så kom hun ut og sa, «Neimen, er det Dagfinn som står her?» «Nei, det er Superman!» Herregud.